Det var noe jeg skulle ha sagt, men så glemte jeg det. Jeg er så trett. Lytta! Ja? Hit, du kan vel ikke bo her? Jon! Hanna vil flytte hjemmefrån. I kollektivet. I kollektivet? Der hvor Arne og Eva bor. Ja. Bare vi kommer oss av gårde, så. Nei, men kjære, du er alldeles for ung for det. Nei. Du har jo fått igjen eksemet ditt og allting. Flytter jeg? Vet du hva den koster? Ja. Ikke rør meg! Du, det er hennes saker. Det er jeg som eier dem! Du må jo en gang slutte med å klamre deg til ungene dine. Ja, så res da. Flytter da! Ja.